Ja, nå det lørdag kveld. Det ganske fin stemning her på campingplassen. Folk griller og slapper av. Det rasler litt i karabinkrok og diverse utstyr, så jeg går ut ifra de planlegger litt turer for morgendagen også. Nå ble det deilig egg og bacon til frokost i dag. Ja, det blir det. Hei, pappa. Er det begynt å komme seg her bort på ene fat, eller er det? Ja, i dag er jeg på vei opp på Snowdon igjen. Jeg skal ta den her Miners Track og Pig Track. Da må jeg sykle opp i dalen her for å komme til der som de stiene er. Det pleier å være så fullt på parkeringen der at å ta bil, det er bare tull. Så det blir en ganske fin sykkeltur. Nå når jeg startet på campingen så var det helt blå og fin himmel og kjempevær. Det er korte bukser og halvarmer, men nå er det helt grått her da. Så jeg håper det er bare noen skyer som forsvinner i løpet av dagen. Så kanskje vi får se den aller beste utsikten. Her kan vi se ned gjennom dalen der. Ned så campingen er jo videre helt ned til Klamberis. Og opp gjennom her. Der går byggtrekken opp i tåkeheimen der, så jeg håper vil blåse vekk, for det er egentlig bare lave skyer. Ja, nå er jeg kommet opp første kneiken, og det som ser her nede over vannet her og sånt nå, det er denne Miners Track, som har navnet sitt etter de som gikk opp på jobb i kobberminene inne i dalene på 1800-tallet. Så det at nå skal jeg bort etter, og svagt oppover nå først, bort etter dalen, og så er det blir veldig bratt opp på siste stigningen. Jeg liker ikke helt denne her tåkeskyen her. Jeg håper den blåser over før jeg kommer opp på toppen. Ja, nå er jeg kommet til der, så den her Miners Tracken møter Pig Tracken da. Så her er det en sånn merkestein, og så går Miners Track ned gjennom der. Så her skal egentlig være både bratt og vilt, men i denne tåken her så er det ingen av delene. Ja, det er jo bratt da, men så men det er også helt vindstille her på denne siden, så det er mulig at det når jeg kommer opp på toppen, at det kan være andre skyforhold der. Vi satser på det. Det er ikke lett å fly i dag når du er ravn. Det er best å sitte i ro. Her skulle det egentlig ha vært ganske luftig. Men som sagt, tåken. Men nå har det vært veldig god sti oppover. Nå begynner det å bli litt sånn klatrete. Her er noe morsomt, her oppe i stupet her, så står det en stokk som er full i penger, så folk har stukket inn igjen. Hvorfor, det vet jeg ikke. Sikkert pappa gøy.
er det at her er det laget veldig god sti da, egentlig. For hadde det ikke vært for stien, så hadde det vel vært fjellklatring akkurat her da. Men som sagt, de har laget en veldig god sti. Sånn at den er både lett å finne og lett å gå. Stort sett lett å gå. Nå har jeg kommet opp på toppen, eller toppen av denne heter Juve her. Så her står det en bauta her. Og det som er bortover der, det er noe de kaller for gribgokk. Det er bare en jækla fjellkam, så du må bruke både hender og føtter for å komme over. Det er ikke akkurat noe å gå i sånn tåkesette. Og her er det grauta tjukk tåke. Det er irriterende. Men sånn er det bare. Se hvordan det er helt oppe på toppen. Ja, nå er det bare siste trappen opp. We don't see a shit, do we? Nei, så det. Se hvor klokken er. Fem på halv tolv, så jeg har jo mandagsluen med og kaffe med og rundstykker som jeg har primus i bil på omniovnen. Jeg tror jeg går litt lenger ned. Jeg ser om jeg kan vente litt og få den ned. Kanskje klokken trekker opp. Nybakt rundstykke. Utenfor her nå, så er det stup rett ned. Men jeg ser ingenting nå. På grunn av tåken. Det ser ikke ut som om det letter heller. Ser disse her matpakkemåkene, de er med en gang at jeg tar en sånn en skive i hånden, så kommer de. Kom igjen. Det er ikke mer nå. Det går 1086 meter opp i luften for og fine gråmåkebilder, det er en måte å gjøre det på. Jeg trenger ikke zoome engang, hvis det zoomer nå, skal vi se. Nei, tåken den ikke gir seg, så nå er det bare prøve å finne veien ned igjen på best mulig måte. Ja, nå har jeg valgt å gå ned den her minus tracken for å få en annen vei tilbake igjen.
Men du kan helt ned på, hva skal du si, flaten her, og da ser jeg hvor denne her minen har vært her, denne sagt. Den miners track har nok gått inn her til denne minen her. Det er noen gamle grunnmurer der, og så er det en slagghaug der. Så det har vært da en kobbergruve. Det er noen som ikke er like forsiktige med hvor de setter beina. Og da går det sånn som dette her. Men ravner har jo koset seg, vet du. Oi, oi, oi. Det hele marken er full i ull. Det ser ut som myrull, men det er ordentlig ull. Ja, der sitter parkvakten og passer på. Jeg vet ikke hva han passer på, men han ser inn over vannet her. Ja, her går en svær rørledning. Fra disse vannene og nedover i dalen her. Om det er kraftverket, jeg tror det er kraftverket eller annet. Det kan være vannforsyning også. Ja, da er jeg kommet ned igjen. Det er så vidt begynt å sprekke opp oppi der nå. Her nede er det jo veldig fint og varmt. Så ser jeg rundt meg her nå nede i dalen der kan jeg se sånn. Det har vært en fin tur. Nå skal jeg bare rett og se om vi kan snu oss rundt her. Jeg skal ned til det huset som ligger i bakgrunnen der nå. Og der har jeg sykkel nå. Så jeg håper det at dere har hatt glede av å se på.